Du ser på TV 1000 non-stop underholdning. Et hemmelig forhold fører til en tragedie. Damaged people are dangerous. En film fra Louis Malle. They know they can survive. Lidenskap. Begjær. Who are you? Svik. What really makes us is beyond grasping. It's way beyond knowing. We give into love because it gives us some sense of what is unknowable. What would you gain if you left England? You, I'd gain you. Nothing else matters. Not at the end. Gripende, erotisk, fengslende. Besatt. TV 1000 toppfilmpremiere lørdag 2015. Hver gang du grips av oro, skal du hvile hos en hest. Hva gjør et barn når pappa ikke greier mer? Om du fortsetter så her, så får du ikke ens lugn og ro i døden. Det drar i paradis også! Skal du ikke se pappa? Om en stund. Hvor lang en stund? Når han ikke har noen lenger. Nå går det vei et tag. Nå finnes det bare du og jeg. Kjeft! Når livet er fullt av brutte løfter. En dag, Osvald, skal vi stenge ut i hele verden. En dag, Osvald. Vi har en pappa som ikke riktig er som andre. Andre er ikke som han! Han klynger seg til en ubevegelig tro på sin far. Lugn, han klarer det. Skal du ikke tro, Osvald? Jeg tror ikke jeg vet. Min store tjukke far, en gullbaggebelønnet TV 1000 toppfilmpremiere fredag 16. september. Partnere i krim. Hey, your names. Mr. Brown. Mr. White. Mr. Blonde. Mr. Orange. Mr. Pink. So why am I Mr. Pink? Who cares what your name is? It's easy for you to say. You're Mr. White. You have a cool sounding name. It's gotta work. Quentin Tarantino's murderiske film. So, explain the telegram. Five-man job. Busted in and busted out of a diamond wholesalers. They set off the alarm. They deserve what they get. You almost killed me! Are you gonna bark all day, little doggy, or are you gonna bite? Et hvert minutt. Betyr liv eller død. De hensynsløse. Toppfilmpremiere lørdag 24. september på TV 1000.